Hello, ladies and gentlemans. Nå prøver jeg bare å huske om jeg sa det før på kanalen. Jeg vet i hvert fall at jeg hadde mine sånn 3-4 første år, så var det Hei, peeps! Det bare var en sånn der ren, ikke sant? Man skulle jo tro språket mitt var bedre etter å ha begynt på ADHD-medisiner, men det har det ikke blitt. Vokabularet mitt er fremdeles på bånn. Jeg har faktisk hørt at det er en ting som kan forbedre seg når man begynner på medisiner, så I hope so. I need it. Men ok! Jeg har prøvd å lokke håret. Eller jeg har ikke prøvd sånne lokker, fordi det er jo veldig inn nå. Ja, men i hvert fall, hallo folkens, og hjertelig velkommen til en ny Junkyard-video. Jeg har gått litt grann bort fra min egen stil i denne videoen her, så jeg er litt sånn, litt nysgjerrig. Underdelene har jeg prøvd på, fordi jeg var nødt til å se om det passet, sånn at da kunne jeg eventuelt ta av lappen, eller så måtte jeg sende det tilbake igjen. Og det gjorde det. Men det er ikke underdelene jeg er bekymret for, det er overdelene. Men dette er en slags sommerhaul. Jeg trenger flere sommertøy. Jeg skal også på festival i slutten av juli, sånn at jeg har bestilt meg en ting der, som ligger der, som jeg er litt sånn, men den er kul, men jeg vet ikke om den passer meg. Vi får se. Jeg var flink til å style klær før, men jeg føler jeg er ikke det lenger. Jeg er bare en sånn two-piece bitch, den som bare har et underdel og en overdel. Men sånn lag på lag med smykker og sleeves, altså det er sånn, jeg får det ikke til lenger. Eller jeg har blitt ukreativ. Hjernen min har ligget for mye ro og har ikke klart å utvikle seg. Bli kreativ og sånn. Ja, men før vi setter i gang så har jeg som vanlig 2 rabattkoder til dere, legger 3. Nelly 20 som gir 20% rabatt på ordinære varer, og Nelly 10 som gir 10% på salgsvarer. Så du får 10% ekstra på salgsvarer. Du kan også ta en screenshot av denne her og vise den i fysisk butikk og få 20% rabatt på varene dine. Yes, let's go! Det første vi kan starte med er det kjedeligste, men det jeg har en av de tingene jeg har sett mest frem til. Et par slippers. Jeg er jo en sånn Converse sneakers girl, men jeg merker hvor digg det er å bare eie et par slippers som man bare kan ta fetta i, og når du er på stranda, eller når du skal ut og bade, eller når du bare skal på butikken, eller når du bare skal til hytta, eller når du... Veldig greit. Det står også in change comfort. Ja, komforten skal være veldig mye bedre disse her. Jeg prøvde de på. Jeg føler at foten min, altså at den er veldig godt vare på, hvis jeg kan si det sånn. Som dere kanskje har merket, så har jo ikke jeg så veldig mye junkyard hauls på YouTube. Og det er rett og slett fordi at jeg pleier ikke å plukke meg ut veldig mye klær. Så derfor så er det på en måte ikke noe vits å lage en hel video ut av det. Så, fra forrige gang jeg hadde et samarbeid med junkyard, men da på Instagram og Snapchat og sånne ting, så bestilte jeg den t-skjorta her. Og den t-skjorta her, den bor jeg i. De har de 2 til forskjellige farger, men jeg synes ikke de fargene var veldig fine. Ikke til meg i hvert fall. Men den fargen her, jeg elsker den t-skjorta her. Jeg bruker den hele tiden, jeg sover i den, jeg jobber i den, jeg gjør alltid den her t-skjorta. Den er oversized, den er sånn washed out, og veldig min stil. Den er veldig sånn vintage, den sitter liksom slappt. Du skjønner hva jeg mener, den er kul! Ok, next! Første tingen jeg vil vise som er litt out of my comfort zone. Jeg er jo en 90s kid, jeg ble født i 93, og egentlig fra da jeg ble født og frem til sånn 2004 eller noe sånt, så var det veldig inn med den fargen her. Og den køtten på genseren. Og den fargen her har jeg jo aldri eid før. Men jeg synes den var litt kul. Den ga meg litt sånn, jeg vet ikke, 70s vibes nesten. Early 90s vibes. Egentlig begge deler. Jeg vet ikke, det er bare et eller annet med den genseren her som bare dro meg skikkelig til den. Men jeg likte at liksom den blomsten på den fargen her, og at det er Levi's i tillegg, det er jo bra kvalitet. Men jeg kommer aldri, jeg vet at det også er inn, og det også er 90s, jeg kommer aldri til å kjøpe meg low-waist jeans igjen. Jeg kommer aldri til å gjøre det. Og jeg vet at det er inn, og folk mobber hverandre for å gå med høytlivsbukser. Altså, folk, den gangen jeg gikk på ungdomsskolen, mobba ikke hverandre fordi at noen ikke hadde kule klær engang, skjønner jeg mener. Og så nå så er det sånn, går du med høytlivsbukser? Altså, jobber du som kokk når jeg synes det er bedre å jobbe i barnehage? Det er sånn, man går jo hva faen man har lyst til å gå i. Blir så irritert. Tenåringer er den verste gruppe mennesker ever. Men ja, I love this! Neste ting, hva var det? Som også er litt sånn utenfor min komfortzone. Den her også er 90s inspirert. Og det er en t-skjorte som ser ut som dette. Det jeg mener med 90s inspirert er jo først og fremst selve formen på t-skjorta. Dette er jo veldig nå, ikke sant? At den er baggy, og selv om den her ikke hadde vært baggy, så er
ärmarna lite längre nå än vad det var för förlåt. Och så är det ju de färgerna runt armarna och runt här sån. Junkyard har ju nå ett samarbete med Simpsons, verkar det som, för jag tror det bara är midlertidigt hvor de har disse her t-skjortene. Alt, jeg ser nå at alt de har, altså Levi's og Simpsons, på salg nå, så hvis dere bruker koden min Nelly10 og har lyst på noe med Simpsons på, så får dere da 10% avslag igjen. Men jeg liker den her, det jo Levi's, det jo bra merke, det bra kvalitet. Jeg vet ikke, jeg bare likte den her, og det her i M, sånn at jeg jo egentlig en small i overkroppen, men jeg tok en M fordi, ikke fordi jeg ville ha den her oversized, for det tror jeg ikke fint, men fordi at jeg tror at de lite grann små i størrelsene. Så gå opp en størrelse hvis du vil at de skal sitte lite grann begge i hvert fall. Ok, next så har vi to nye shortser. Jeg har ikke vært så glad i å bestille shortser og bukser og sånn, med mindre det måtte jeg joggebukser på nettet, og det fordi at siden jeg har gått opp i vekt og sånn, og lår og rumpa har blitt litt større, så det vanskeligere for meg å vite om de passer. Men jeg googlet meg frem, og jeg har prøvd å måle litt og sånn, og jeg prøvde disse to her på, og de satt som støpt. Jeg elsker de shortsene her, og jeg synes, jeg vet ikke, men jeg liker den veldig, den der California girl, wet hair girl on the beach, walking around this in denim shorts. Denim heter det kanskje. Det her også jo Levi's. Men jeg elsker hvordan de shortsene her sitter på, og jeg føler meg skikkelig komfortabel i det. Det eneste som jeg ikke liker så godt, at det så mange knapper, men det synes jo ikke når man lukker den igjen. Det eneste bare at jeg river av meg buksene, som jeg liksom tar den opp. For de som har samme kroppsfasong som meg, som på en måte har litt stor rumpe, litt lår, så var den størrelsen her akkurat helt perfekt. På nettsider så står det ofte sånn W og så et navn, eller et nummer. Og så det sånn, jeg tar faen av det her, men så googlet jeg, og jeg har W30, som på en måte en medium. Altså 29 eller 28 på en måte liten medium, mens 30 er på en måte vanlig medium da. Jeg elsker i hvert fall disse her. Jeg synes de dritfine, og de sitter veldig bra. Fiffi sitter godt på plass, for det har jeg noen ganger litt sånn nøya for. Som dere kanskje har fått med dere, og de av dere som har fulgt meg en stund, så jeg veldig glad i capser og luer. Og nå har jeg bestilt meg en litt annerledes caps, og jeg litt redd, sier jeg nå. Den ser sånn ut, og den flat. Den er flatere enn en vanlig caps. Capsene som går sånn her, mens den her sånn, og så den flatere her. Capsene pleier å gå litt lengre opp. Ja. Så jeg tenkte jeg skulle prøve den nå, sammen med dere. Jeg bekymret, fordi jeg synes capsen kul, og jeg blir lei meg hvis jeg ikke synes jeg noe fin i den. Jeg føler meg definitivt ikke som en 28-åring, jeg føler meg som en 17-åring. Som prøver å være kul! Søren, for jeg synes den var kul! Og den satt bra! Det bare at akkurat den formen her føler jeg på en måte veldig sånn, den 10-åring. Eller? Ok, hvis jeg prøver andre veien da. Jeg vet ikke hvorfor jeg følte meg mer moden ved å ha den sånn, det burde man jo egentlig ikke. Ja, jeg må finne ut av hvordan jeg gjør det her, men... Vær kul! Faen. Vi har fire ting igjen. Neste en dressbukse. Den her likte jeg veldig godt, fordi at på fremsiden her så det sånne rynker, som gjør at du får en litt sånn oppløftende look. Ja, jeg synes at designet var kult, og ikke sånn flatt og rett. Jeg har jo en til dressbukse, ish, som jeg pleier å bruke, som har sånn gullknapper, men jeg tenkte at, ja, hvis jeg skal liksom, ja, kjøpe bolig og sånn, så går jeg den her, og en eller annen piqué eller noe. Nei, jeg vet ikke. Men jeg synes at den var kul. Man kan ha belte i den. Veldig stretchy. Så jeg, som sagt, pleier å bruke en medium i bukser. Dette en medium, men jeg kunne gått for en small. Nettopp fordi at den veldig sånn her da. Og den også litt sleng. Eller ikke sleng, men den har liksom wide legs. Men jeg synes det greit å ha en dressbukse, som man kan bruke til hva som helst. Man kan bruke på julaften, nyttårsaften, familiemiddager, begravelser, på fest. Du kan bruke til hva som helst. Og så har vi en ny favorittshorts. Dette en slags sånn lean shorts. Jeg vet ikke om det det heter, fordi jeg har aldri eid lean før, men jeg har sett at det veldig inn. Jeg visste ikke at det var det var før jeg bestilte den, og for det står ikke at det lean. Men jeg merket det i stoffet når den kom, at jeg tror det det heter. Den her tenkte jeg kunne se kul ut med en veldig oversized t-skjorte. Slippers, og den her. Men
den her ganske tjukk I materialet, men siden den så bred I lårene, så kommer det alltid luft opp, så den veldig luftig. Den dritnice, ikke gjennomsiktig. Perfect, I love it! Nest siste ting dere har sikkert sett at jeg har bodd I denne genseren her ganske ofte, på Snap Stories og Insta Stories og TikTok og så videre. Jeg bruker den hele tiden, og nå har de jo fått den inn I gul. og jeg lurer på om det her kommer til å bli det samme som den perioden hvor jeg bare bestilte alle disse Local Heroes-settene. Jeg har jo alle farger, basically. Den her I størrelse XL, mens den blå I large. Og det fordi at jeg liker det når det oversized. Så den her enda mer oversized, og har blitt min favoritt hoodie nå. Jeg synes de dritsøte. Jeg kan bruke de på jobb I barnehagen. Barna elsker... Åh, smilfjes! De elsker den her. Samtidig som jeg synes den kul, og kan bruke den med venner og være kul. Fordi det bryr jeg meg om, jeg vil være kul. Siste ting den tingen jeg mest redd for. Og som jeg tenkte at jeg skulle ha på festival. Og den ser sånn her ut. Den skikkelig gjennomsiktig, og hear me out. Jeg synes den ser veldig mye blåere ut på kameran enn hva den egentlig men den turkis. Den liksom mørke turkis. Grønnblå liksom. Men det som var planen min var, at jeg skulle ha, jeg vet ikke, en av de jeansshortsene, og så tenkte jeg liksom en topp som var litt kort og litt kul, og så den her over. Og så da selvfølgelig et eller annet på armene, noe I øra, halsbånd, holdt jeg på å si. Fordi at jeg regner med at det blir varmt, og så vil jeg ikke bare gå rundt I en BH liksom, hvis du skjønner minner. Jeg vil gjøre det kult da. Og den har veldig sånn spesielt stoff, jeg vet ikke om dere hører det. Vil dere forresten ha ASMR tilbake på kanalen? Jeg lagde jo to eller noe sånt. Den her I størrelse medium large. De hadde extra small small og medium large. Og man en person som XXL også, så passer jo den her. Den jo ganske bred. Det var det. Jeg føler meg så fresh I dag, for jeg ser litt leggene. Jeg vet at jeg har vært litt stille på Snapchat og Instagram. Jeg har faktisk vært borte siden lørdag. Oh wow! 3 dager! Men jeg har liksom bare bestemt meg for at jeg synes at det litt deilig. Så ja, det var I hvert fall videoen. Jeg håper at dere likte den. Altså, jeg håper at dere likte klærne mine. Jeg skal prøve å være så aktiv jeg kan I sommer med å laste opp videoer. Jeg har noen småplaner, men da hvis jeg skal bli borte I en uke eller to, så kommer jeg til å liksom preload videoer til dere. Ja, ok! Vi snakkes I neste video. Jeg vet ikke helt hva det blir enda, men det finner vi ut. Husk kodene, og så happy shopping. Ok, ha det!